Riktig godt nyttår til alle dere som her I Betel, det noen få det også. Og så alle dere som ser på YouTube-sendingen vår I dag. Det jo en tradisjon å si akkurat de ordene når vi liksom runder et nytt år. Men la oss på det personlige plan og som menighet hjelpe hverandre til å virkelig tro at 2022 skal bli et godt år. Det har jo startet litt sånn nedstengt og litt sånn kjedelig da. Men uansett hvordan vi vrir og vender på det, så det sånn at 2022, det 365 dager med muligheter. Muligheter på det rent menneskelige plan, men også muligheter for Gud til å ta oss alle sammen over og forbi våre naturlige begrensninger og våre villeste drømmer. Sånn at når vi ser oss tilbake, når vi nærmer oss jul igjen, så kan vi I sannhet si at Gud, han har vært med oss, og han har overrasket oss med sin godhet. Jeg skal lese tre bibelvers for deg I dag, og alle sammen fra apostlenes gjerninger. Og I alle de her versene så det ett ord som går igjen. Det første verset står I Apostlenes gjerninger, kapittel 2, og fra vers 2, og den historien kjenner vi jo. Jesus har dratt til himmelen, disiplene etterlatt, de litt rådvill, de litt forvirret. De skjønner ikke helt hva som har skjedd. De vet ikke helt hva de skal gjøre. Men de gjør det som Jesus sa at de skulle gjøre, Og det var jo basically at de skulle sitte og vente på et eller annet. Høres litt kjedelig ut. Og så kommer det I vers 2. Plutselig kom det en lyd fra himmelen, som av en mektig stormvind, og fylt hele huset der de satt. Plutselig leser vi. Og I Apostlenes gjerninger, kapittel 9, så leser vi historien om Paulus, som fram til da hadde blitt omtalt som Saulus, Han var på det her tidspunktet en forfølger av de kristne. Han var på vei fra Jerusalem til Damaskus for å fengsle de kristne og føre dem til Jerusalem I lenka. Og så kommer vi til vers 3. Der står det. Mens han var på denne reisen og nærmet seg Damaskus, skinte plutselig et lys fra himmelen rundt den. Og fra den dagen vet vi jo at livet til Paulus ble forvandlet. Plutselig. I Apostlenes gjerninger 16 så leser vi om Paulus og Silas som på misjonstur. De har kommet til en by som heter for Filippi og der blir det da litt spektakel og så havner de I fengsel. Og så står det I vers 25 at ved midnatt var Paulus og Silas I bønn og de sang lovsanger til Gud. Og fangene hørte på dem. Plutselig kom et stort jordskjelv, så fengselets grunnvoller ristet. Straks ble alle dørene åpnet, og alle fangenes lenker ble løst. Tre ganger leser vi ordet plutselig I forbindelse med at Gud griper inn, og ting forandres veldig sånn radikalt. Jeg bruker ikke så mye energi på å bestemme meg for nyttårsforsett, men det en ting jeg ønsker, at vi sammen skal bestemme oss for I 2022, det her året og alle år, la oss tro at Gud plutselig kan gjøre ting I oss, gjennom oss og for oss. I de eksemplene som jeg tok fram her, så var det jo voldsomme, spektakulære ting som skjedde. Det var en mektig vind, det var et lys fra himmelen, det var en stemme som snakket ut fra himmelen, og det var et stort jordskjelv. Og nå tror ikke jeg at alt som spektakulært liksom per definisjon sterkt. Jeg tror at man selvfølgelig kan møte Gud på veldig mange ulike måter. Men det jeg sitter igjen med når jeg leser de her tre bibelversene, det at Gud, han I hvert fall villig til å gå veldig langt for å oppfylle sin store frelsesplan, men også for å hjelpe sine barn som I fangenskap, de satt I fengsel. La oss det her året gjøre det enkelt for hverandre å tro at Gud
plutselig kan gripe inn med sin nåde og kraft for å snu situasjoner som vi føler kanskje litt fastlåst. La oss personlig og som menighet leve i forventning om at Gud plutselig åpenbarer sin storhet og sin kraft. Og det kan skje, vet du. Det kan skje mens du ber og venter. Det kan skje mens du driver på med dine daglige gjøremål. Og det kan skje midt i en vanskelig situasjon. Gud er på en måte en sånn plutselig Gud, som er full av overraskelser. Han fungerer ikke nødvendigvis sånn som jeg og du forventer at han skal fungere. I Paulus sitt eksempel, så ser vi at mens han var på reise, mens han var på vei, mens han levde livet sitt og gjorde det han holdt på med, så ble han avbrutt av Guds plutselig, og livet forandret retning. Det finnes et annet ord som jeg også tenker på litt innenfor det her året, og det er ordet øyeblikk. Du vet, gjennom livet så opplever vi en hel del ting. Livet består av hendelser, det består av erfaringer, ulike perioder og stadier som vi går gjennom. Og hvis man deler det opp i mindre biter, så kommer vi til ordet øyeblikk. Og når man ser seg tilbake etter mange år, så vil alle de her periodene, hendelsene, erfaringene og øyeblikkene ha skapt et helt liv. Mitt liv og ditt liv. Og hvis vi delte ut et blankt ark til dere alle sammen her nå, og ba dere om å skrive ned det du mener er de 10 viktigste hendelsene, de 10 viktigste tingene i et menneskeliv, så tror jeg at mange ting ville ha gått igjen da, hvis vi har sammenlignet. Men det ville også være en del variasjon når det gjelder livets høydepunkt. Det kan jo være den dagen du ble født, eller din første dag på skolen, eller når du tok førekort, din første date, din første kyss, første dag på universitetet, når du flytta hjemmefra, når du ble gift, når du fikk ditt første barn, når du kjøpte et hus, eller du opplevde at ungene dine gifta seg, eller når du ble pensjonist og slutta i jobben. Alt det der kan jo være livets høydepunkt, men jeg håper at midt i alt det der, så skal Gud, Jesus og Bibelen få ha en viktig plass. Ja, kanskje den viktigste. Jeg håper at i alt det her så skal kirka og det kristne fellesskapet få ha en viktig plass. Ikke bare fordi at du trenger kirka, men fordi at også kirka trenger deg. Jeg tror at dette skal være en plass for oss alle sammen, hvor vi skal få lov til å blomstre, hvor vi skal få lov til å bruke våre gaver, sånn at andre mennesker skal bli velsignet. Husk at når Gud plutselig tok Paulus og Silas ut av fengselet med et svært jordskjelv, så var det ikke bare deres lenker som falt av. Det står alle fangenes lenker ble løst. Så la oss sammen som kirke tro at Gud han har velsignet oss for å være en velsignelse. Det handler ikke bare om mine og dine lenker og behov. Det handler også om andre menneskers lenker og behov. Mennesker som kanskje aldri har satt sin fot i en kirke. La oss gå tilbake til ordet øyeblikk. Du vet, planlegging, det er veldig bra. Vi planlegger jo nesten alt mulig. Vi planlegger karrieren, vi planlegger økonomien, vi planlegger for det verste, vi planlegger for det beste, vi planlegger ferien, vi planlegger alt. Og det er bra. Det skal vi fortsette med å gjøre. Men midt i all denne planleggingen, strukturen, ordentlighet og skikkelighet, så kan man gå glipp av øyeblikket. Du vet, det er en del muligheter som bare oppstår, som man ikke kan planlegge seg fram til. De må man bare liksom gripe der og da. Vi kan ofte gå glipp av visse øyeblikk, til og med av ting som kan rettferdiggjøres. For eksempel, du vet, jeg er predikant. Jeg må forberede prekenen.
Jeg må lese i Bibelen. Jeg må studere. Og jeg må prøve å høre et eller annet fra Gud. Det høres jo veldig hellig og gudfryktig ut, ikke sant? Men jeg kan gå glipp av det øyeblikket når min sønn tok sine første skritt som ettåring, ikke sant? Eller når datteren min lærte seg sykkel. Jeg kan gå glipp av det. Fordi jeg holder på med noe annet som bra i seg selv, men jeg går glipp av øyeblikket. Tenk på historien om Martha og Maria, søstrene til Lazarus. De fikk en dag besøk av Jesus. Martha, hun hadde planlagt. Hun strukturert. Ordentlig. Hun skikkelig. Hun opptatt av at alt skal være perfekt. Og det kjempebra. Men hun gikk glipp av øyeblikket. Mens Maria, hun opplever et øyeblikk. Og forstår viktigheten av øyeblikket. Vi leser i Lukas 10, vers 39. Hun satte seg ned ved Jesu føtter og lyttet til hans ord. Du skjønner, han blir ikke imponert av alt jeg du gjør. Nei, han vil være sammen med oss. Et øyeblikk med han kan forandre livet. Tre vers etterpå så står det at men ett nødvendig. Maria, hun har valgt den gode delen som ikke skal bli tatt ifra. La oss liksom sammen bestemme oss for at i 2022 så skal vi gripe de øyeblikkene som vi kan få med Jesus. Helt til slutt. I salme 40 og i vers 1 så står det, starter litt sånn tregt da, jeg ventet og ventet på Herren. Verset starter sånn. Og det kong David som snakker her. Han ventet og ventet og ventet. Høres litt kjedelig ut, høres så tregt ut. Men så kommer det da. Og han bøyde seg til meg og hørte mitt rop. Altså, plutselig kom øyeblikket hvor Gud bøyde seg ned og hørte Davids rop. Altså et uttrykk for at bønnesvaret kom. Jeg ventet og ventet. Du vet, det å stole på Gud handler ofte om tålmodighet. Heller ikke i 2022 tror jo vi at alt en quick fix. Men vi tror heller ikke at ting skal forbli som det alltid har vært. Vi tror på en Gud som griper inn. Når ting ikke som det skal være, ja vel, så venter vi på Gud. Plutselig kommer øyeblikket hvor Gud griper inn og gir deg det som du ber om. Så stol på Gud i øyeblikket. Det står en plass i Gamle Testamentet. Velsignet den mann som stoler på Herren. Som har satt sin lit til han. Om du vil eller ikke, så leves livet i øyeblikket. Det er veldig ofte det du gjør, og det du sier, og det du bestemmer deg for der og da, som på en måte avgjør utfallet. Om det blir en knalldag eller en kjip dag. Om du skaper liksom, liv eller død, om du skaper glede eller sorg for andre mennesker. Det funnet ut. Og det som Bibelens klare budskap, det at inkluder Jesus i øyeblikket. Og øyeblikk vil skapes. Inkluder Bibelen i øyeblikket, og øyeblikk vil skapes. Inkluder kirke og det kristne fellesskapet i øyeblikket, og øyeblikk vil skapes både i ditt liv og i andres liv. Skal vi lukke øynene våre, og så skal vi bøye våre hoder der du sitter, vet du. Og så skal vi be en bønn. Hvis du sitter der og du ønsker å inkludere Jesus i alle dine øyeblikk, fordi du erkjenner at det her klarer ikke jeg selv. Jeg trenger deg, Jesus. Jeg trenger hjelp i dag, og jeg trenger kraft i morgen for å leve det maksimale livet. Jeg trenger å bli fylt med den hellige ånd, så jeg kan skape noen guddommelige øyeblikk for andre mennesker. Jeg trenger et bønneliv som fungerer, hvor jeg opplever at du, Jesus, du er nær, og hvor jeg opplever øyeblikk med deg. Hvis det er det, så skal jeg gjerne be for deg nå. Herre, jeg ber for alle som hører på meg akkurat nå.
og som står innenfor et nytt år som fullt av muligheter. La de mulighetene, Herre, ikke bare handle om personlig utvikling og ytre ting, men la oss alle være i stand til å gripe de øyeblikkene som du skaper for oss, Herre. Øyeblikk som har i seg kraften til å forandre mennesker sine hjerter. Herre, vi tror at 2022, det kommer til å bli et godt år. Et år hvor du overrasker oss alle sammen, og et år hvor vi kan sitte ned ved dine føtter og lytte til ditt ord. Vi ber om det i Jesu navn. Amen.